Ristras fille bom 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 fille pip bom bom mamma slapp bom bom Ristras får stå bom bom Og nå sier jeg så dum Hva skal jeg gjøre For jeg blir sør, blir jagd på dør Av kona mi Og i Østus lette tid Så det sjette gang jeg fikk det samme Det en veldig fin melodi, men den jævla sakte da Men Jeg har egentlig bare hørt disse grisevitsene dine. Ja, ja. Liksom ikke, det mange som bare tror jeg lager grisevitser. De skjønner ikke at det er bare en promille det jeg har lagd. Ja. Jeg er sikker på det ligger i leiligheten her, så tror jeg det ligger støvende 6000 låter. Støvende her. Og bare en promille er frekkelse, men det er det jeg blir kjent for. Ja. De tror ikke jeg kan skrive noe annet enn frekkelse, så jeg skulle bare ha vist. Risratt fille bom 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 Fille pitt bom bom Og slapp bom bom Risratt får stå bom